Ok dere, nå skal jeg vise noe av det gøyeste som 13 kommer ut med i år, synes jeg i hvert fall. Her står jeg med en Omen Gold teleskop. Dette er noe av det vasseste i klassen teleskop, som, i hvert fall som jeg har kjent. Her har du en kjempegod, lett, fin teleskopstang med 36 tonn Torrey Blanks, det vil si det er topp kvalitet. Kjapp som rakkeren. For å si litt om stangen. Den er delt i bånden, så her kan du ta den fra. Resten av stangen den er teleskop, så her går det inn i hverandre. Det vil si, stangen passer perfekt i et sånt et futteral som følger med. Her kan du også ha snella på, ferdig montert, så da er du ikke langt unna action, for å si det sånn. Videre på stangen så har vi biffet den opp med litt portugisisk kvalitetskork. Vi har lagt inn litt karbon for å få den ned lett, og at ikke minst kan den se pen ut også. Vi har Fuji snellefeste. Videre oppå så har vi da Fuji Alconite stangringer, som er noe av det bedre du får tak i, altså. Så her har vi virkelig trykket på. Stangen kommer i fire modeller, og vi har en fra 7 fot og opp til 9 fot, som passer egentlig det meste som vi har av fiske her i Norge. Spesielt tilpasset faktisk til fiske vi har her, med lange kast og mye følsomhet må vi ha. Så her er det egentlig ikke noe å vente på. Det er bare å gå inn på sitt fiske og sjekke ut hvilken stang som passer ditt fiske. Jeg kan love deg at dette her er noe du blir kjempefornøyd med.